er Omi Bhatti artist, og han kaller seg Obi. Mine damer og herrer, gi han en kjempeapplaus! Okay, I'm reloaded! I don't think so. The second sound is lower than the first. Hei, Omer. Hei, hei. Åh, du tok av deg jakka. Jeg trodde dette var klart. Dere hadde samme jakke på dere. Ja. Kjempebra. Takk, takk. Det jo veldig fristende da, når man vet at du har bodd hos Michael Jackson, og spørre hvilke av disse trinnene har du lært av han? Det meste jeg selv lært, egentlig. Ja? Men fått noen gode råd har jeg fått. Hva slags råd da? Blant annet å bare generelt føle musikken og ikke telle da. Men heller følge rytmen i musikken. På hvilken måte vil du si at Michael Jackson har inspirert deg som artist av den artisten du nå? På alle måter egentlig. Han grunnen til at jeg gjør det jeg gjør i dag. Som å jobbe med musikk og dans, og på alle måter. Holder dere fortsatt kontaktene? Ja, det gjør vi. Alle lurer jo på om han kommer med noen ny plate snart da. Ja, det får følge med. Ja. Jeg skal love det kommer nå. Jeg vet at du har med noe til Stine. Det jo tross alt Stine det handler om i dag. Har klart 24 000. Ja. Jeg tok med en liten bilde av Michael med autograf, som jeg håper du liker. Ja. Vær så god. Tusen takk. Det forsvant du! Ok! Takk til Obi! Da forsvant han. Det jo bedre.